I denne episoden får du se redningsøvelse med mann over bord og slep av båt. Det blir action og adrenalin sammen med redningsskøyta i Florø. Ja, velkommen til Florø. Vi har brukt 2 timer nå i slutten på dagen. Vi kom litt før det ble mørkt, da, men hatt egentlig en spennende tur. Det ble litt mer vær og vind enn hva vi hadde forventet eller sett på værmeldingene, men det gikk greit. Vi satt ned farten litt og følte ekstra mer på bølgebildet, eller der vi kjørte. Så eneste ble kanskje litt kjølig. Jeg hadde ikke ladet opp sålene mine i skoene. Jeg har sånne fjernstyrte såler da. Så det kan jeg huske på neste gang da. Ja, nei, men nå vi klar for å gå til køys. Klar for en ny dag. Ja, nå står vi i sluttbygget her ute på rett nord for Florø. Ikke spesielt god sikt her nå. Dette jo en øvelse, men vi har gleden av å presentere disse karer som kommer bak her. Det våre gode venner Redningsselskapet. De har tatt turen fra Måløy og hit i dag for å øve med oss. Det som vi ser her ute på fjorden nå det bølger, og det blåser noe litt kvitt. Og vi har en liten båt her nå som utsatt for... jeg hadde jo vanligvis ikke gått ut i sånt vær som dette her. Vi like i nærheten av Florø, og følgebåten og redningsskøyten rett bak her jo med oss. Og da går vi i gang med en slepeøvelse først. Hei! Ok, ja. Så nå strammes linen opp her. Da kan egentlig han Blink 3 gjøre seg klar til en mann over bord. Ja, altså nå setter det seg en redningsmann oppi den her lille båten inn i Bergen krets. Det var fort gjort. 2 bestemte menn tar tak i meg, drar meg. Jeg hjelper ikke til i det hele tatt. De drar meg opp over ripa på denne her lille mobiliseringsbåten vi har. Skipsfører Orberg, du kom jo fra Måløy i dag for å gjennomføre en planlagt redningsøvelse med oss i Blink 3, som på vei nordover. Nå jo redningsøvelsen gjennomført. Vi avtalte en plass ute på fjorden rett nord for Florø her. Hvordan synes du dette her gikk?
Ja, jeg må jo si jeg synes det gikk etter planen som vi la. At vi fikk gjennomført både en fin slep- og bukseringsøvelse i tillegg til en mann over bord med deg etterpå. Jeg ble litt sånn overrasket når bakparten på Bergen krets åpnet seg. Og så jeg at det kom ut en egen mobiliseringsbåt, en liten båt bak hekken her. Og det visste ikke jeg om i forkant, at det var sånn dere løste mann over bordet-øvelsen. Nei da, du er ikke den eneste som blir overrasket over det, at det plutselig kommer en lettbåt ut av hekken på Bergen krets. Men selvfølgelig da ofte med et positivt fortegn, da, altså blir positivt overrasket. Og du så jo sikkert at gutta er drillet til å få deg kjapt opp. Ja da. Det er til en vane at når jeg ligger i havna, så går jeg på utsiden. Og det er liksom sånn, og så gjør man det i... Ja, Jon, nå har vi vært igjennom en øvelse her med dere. Og det var ikke alt som var helt sånn som gjerne man skulle ønske at vi løste de praktiske tingene i øvelsen. Kan du si litt om hvordan du så det fra din side? Ja, det kan jeg gjøre. Det du som oftest vil oppleve når en redningsskøyte kommer på siden av deg, det er at du får over ei kasteline. Så vi kan jo simulere at det kommer over ei kasteline. Kommer over sånn, så må du få tak i den. Og det som er å anbefale først og fremst, det er å få den inn, sånn at du ikke får den i propellen. Og nummer 2, det er at hvis du skal gå fram på fordekket på en sånn båt som det her, i de værforholdene jeg hadde der ute nå, så ville jeg nok ikke gått på skansedekket her på siden. Da ville jeg heller bare gått opp her i fremre luke. Og så er det jo ikke denne kastelina som skal festes her. Du får over en hanefot, så da må du ta med den, dra med deg den inn. En hanefot består av 2 ender. Og legg merke til at veldig ofte så gjør redningsselskapet det slik at du kan ta den pålestikken av med en enkel slipp. Disse 2 endene skal du ikke knyte fast. Setter dem bare på, og så løkke over. Setter dem på, og løkke over. Oi, ja, så kan jo hende at den blir spredt opp, men ok. Sånn. Og så er det jo bare å gi tomler opp, og så er det å komme seg ned i båten. Så det er jo best å være unna alt som har med slep å gjøre, ikke sant? For du vil ikke ha, hvis dette ryker da, du vil ikke ha det i trynet. Nei. Det er jo litt å lære, i forhold til den øvelsen som vi gjorde. Da har du instruksjonsvideo nummer 1. Ja, sant? Hvordan være havarist. Ja, så det er utrolig lærerik. Flotte greier, da får dere bare ha god tur videre og lykke til. Tusen takk. Ytterst på Grotle på Bremangerlandet finner vi ei ordentlig perle ta i sandstrand, nemlig Grotlesand. Her er det silkemjuk, hvit sandstrand så langt øyet rekker.
kyst i liten båt er produsert av Digital Creations, og vi takker alle støttespillere til prosjektet. Du kan følge turen på Facebook og YouTube. Vi blir veldig glad om du liker Facebook-sida og abonnerer på YouTube-kanalen vår.